Nei, bare ta opp to. Hei, velkommen tilbake til en video. I dag har vi The Gun Master. Og Blacksmith. Ja, han er også Blacksmith. Og vi har med meg igjen som vi har pleid å ha med. Ja. Og så har han ekstra soldater. Det er fra Hero Factory. Det er når monstrene har invadert byen, forresten. Eller, det er når det er monstre. Ja. Ja. Og så var det. Han her er Andreas sin fyr. Han så på videoen når han lagde den. Gjør du ikke? Jo. Og så har han den her. Han har også mistet hånda. Og som dere husker fra den forrige videoen, var han her broren til Andreas. Han der. Ja. Og så var det... Ja. Han har armor på siden. Han har armor der, så har han litt armor på den, på pistolen. Og så hvis dere ser, her er sånn pistol fra, er det ikke Surfanger? Jo. Ja. Så har jeg bare lagt på noen ting, da. Ja, og bygd den sånn. Det er pistolen. Ja. Ja. Og det var det vi hadde for i dag. Takk for at dere så på. Ha det.